Vi i Nosos Kammerorkester, vi skal nå på en turné i Nordland og Troms, som vi har gledet oss til veldig lenge. Vi skal spille Vivaldis fire årstider, og dette er faktisk helt fantastisk publikumsvennlig musikk. Det er programmatisk musikk. Da Vivaldi ga ut notene, så fulgte det fire sonetter som beskriver hva som skjer på våren, sommeren, høsten og vinteren. Og dette kan høres fuglesang, hundegjøing, festing på høsten, fulle mennesker, is og snøfonner på vinteren. Alt kan høres i musikken. Men vi hadde ikke lyst til å stoppe der heller, så vi har fått med oss forfatteren Erik Fossnes Hansen. Og han har nå skrevet fire nyskrevne tekster, hvor han sammenligner de fire årstider med de fire årstidene i Vivaldis eget liv, som man får i grunnen Vivaldis biografi knyttet inn i det hele, og kan da oppleve både musikk og personen Vivaldi på en helt ny måte.